fit me, tell them I love how you put it on. Nei, så en liten strøm. Du er selv i meg, du er så hjemme der. Pulso. Nå er det en liten stund siden jeg har gjort det sist, og jeg har lyst til å fylle opp veggen min, sånn at jeg får en bedre bakgrunn. Det ikke bare derfor jeg gjør det, men fordi jeg også selvfølgelig har lyst til å lese brevene deres. Så hva dere har lyst til å dele med meg, hva dere har på hjertet deres. På min høyre hånd her så har jeg Ole Johannes. Dere må inn og følge han. Jeg vil ha han til 3000, kan dere hjelpe han å få han til 3000. Sånn, jeg har blitt veldig glad. Jeg har forresten på meg i samarbeid, det var vel mer som en kompistjeneste, av Magnus Storm. Han følte med på livestream jeg hadde på YouTube, den første livestream jeg hadde på YouTube, som gikk til Dunda, som var helt fjærlig. Fy faen og cringe, men i hvert fall. Der nevnte jeg at hvis jeg skulle hatt en favorittfarge, så hadde det vært enten militærgrønn eller lilla. Og han bare, men du, jeg så at du sa på livestreamen din at du synes at militærgrønn er en fin farge. Jeg har en caps, jeg er fra mitt eget merke her. Så jeg sender den i posten, bare adressen din. Og jeg bare, what? Så jeg fikk den her i posten for noen dager siden, og er ekstremt takknemlig for det. Linket til hans kanal finner dere i infoboksen. Inn og følg han. Han har i en periode dailyvlogget masse. Men yes, let's roll into the video. Jeg tenkte først jeg skulle begynne å åpne brevene deres som jeg fikk på Tusenfryd. Vi må si tusen takk til alle som møtte opp der, og som ga meg ting, og jeg ble helt sånn... Og det var noen foreldre som bare, ja, ungen min har styret med disse pakkene her så lenge, og tenkte hva jeg skulle skrive og gi, og la la la. Tusen hjertelig takk til dere som ga meg ting. Dette er sånn en som har tegnet meg. Kule jeans og pannelugg. Kanskje jeg skulle klippe meg pannelugg? Og bak her står det til Nelly. Hei, jeg er en veldig stor fan. Jeg har sett nesten alle videoene dine. Du er kjempekul og morsom og ærlig. Jeg har gledet meg til dette meetupet. Det er mitt aller første meetup, og jeg har ikke klart å vente, men måtte bare. Fortsett å lage kule og morsomme videoer, og ikke slutt med YouTube. Hilsen Maria Isabel. Ja, 10 år. Tusen takk! Kan jeg henge den opp på veggen? Perfekt! Neste brev her. Nelly, du er en av de beste YouTuberne jeg vet om. Du er et veldig stort forbilde og veldig mange. For veldig mange, og jeg digger deg. Og stilen din. Du er morsom og kjempekul. Du inspirerer utrolig mange til å starte med YouTube. Jeg elsker YouTube-kanalen din, og jeg skulle ønske at du vant prisen for årets meningsbærer. Digger deg! 1000 klemmer fra Kaja. Til Nelly, fra Ronja. Hei, som du ser heter jeg Ronja, 11 år, og er kjempestor fan av deg. Jeg ble kjempeglad da jeg hørte at innings-youtuberen min skulle komme på Tusenfryd. Og så har den samme jenta også skrevet et kort til. My favorite youtuber. Til Nelly, jeg elsker deg så sykt mye. Folk som sier at du er dårlig forbilde er en kødd. Jeg synes du er helt perfekt, og at du er så pen er bare et pluss. Du er så kul. Jeg har blitt mobbet i 4 år, og mamma var veldig syk og lå på sykehuset i et halvt år. Men du hjalp meg gjennom det. Forresten, de under dyra-videoene er sykt bra. Love you. Å herregud, jeg håper det går bedre med mammaen din. 4 år, ass! Det er lenge å bli mobba. Jeg håper det går bra med deg. Så har du skrevet, nydelig, elsker deg, latteren din er elsk, love you, ingen er bedre enn deg. Endelig fikk jeg møtt deg. Siste greie fra Tusenfryd er denne her spennende greia her. Den var veldig kreativ, da. Oi, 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 her ble mye farger. Kul! Åh, tenker på en annen katt her. Den var jo søt. Åh, nei, så kul. Oh my god, dette er min! Hva faen? Nellis tegninger og brev, tror jeg, fra Gia. Kult om den blir med i en video. Den som laget en egen koffer. Wow! Her er meg også. Vil du høre en ting om meg? Jeg er veldig rar på en bra måte, så jeg sier veldig mye rart også. Hør her, eller ja. Jeg har et ord jeg sier 1000 ganger hver dag. Før var det sjokolade. Setning, sjokolade er godt på brødskiva i sjokoladeland. Før, fiskeboller. Setning, jeg heter fiskebolle, og vi sover i en fiskebolle. Det er en del ting, tror ikke hjernen min har bestemt seg heller, men sier mye rare ting på engelsk. I am so cool in my head. Og her så er det et annet brev. Hei Nelly, jeg elsker deg, og ingen klarer å slå deg i noe, eller jo. Ikke vær så god som deg. Jeg vil gjerne møte deg. Jeg var på Gullsnutten-meetupet. Det jeg håpet mest på var å møte deg der. Jeg så deg og prøvde å komme opp til deg når du sto i trappa inntil veggen der, men alle bare gikk foran meg. Og jeg kom meg ikke fram til deg, men neste gang skal jeg få hilse på deg. Å nei! Nei, jeg trodde jeg fikk hilse på alle sammen. Faen, så kjipt! Tusen takk! Det var kjempekoselig! Fy faen, jeg synd. Spetter under armene. Det var de fra Tusenfryd, så nå tenkte jeg at jeg skulle begynne å åpne litt av de vanlige brevene her. Kreative, disse innpakningene, det er sånn. Så fint! Til Nelly. Jeg heter Daniella og er 11 år. Fy faen, du skulle være fint til å være 11 år. Jeg kommer fra en liten by som heter Hønefoss. Du, det er jo 1,5 timer fra Gol, der jeg er født og oppvokst, ja. Jeg skriver sykt fint.
Nei, det var ikke det hun skrev. Jeg skriver... Herregud, jeg skriver stygt slash fint. Jeg har en YouTube-kanal, Daniella Bensen. Du er veldig kul med det røde håret. Du er en artig skrue. Tusen takk, Daniella. Jeg skal henge opp tegningen du har tegnet. Og så skal jeg åpne denne her. Nei, nå fikk jeg det. Faen. Her har jeg fått to klyper. Vi kan stå der. Dere er jo så generøse. Det må jeg jo si. Og et armbånd var kjempefint. Det kan jeg ha ved siden av armbåndet jeg fikk av crushen mitt. Er det ikke fint? Og to øredobber. Nei. To stjerner. Ok, jeg skal prøve å være sånn real YouTuber. Er det sånn man gjør? Kameraet mitt er bare veldig tregt å fokusere. Come on already. Kom igjen da. Å, herregud. Det er så fine. Kult. Tusen takk, Daniella. Neste greie her er veldig spennende nå her. Kjære gode Nelly, må bare få si hvor fantastisk god du er. Både til å lage videoer og som person. Du er en stor inspirasjon for meg, og jeg elsker videoene dine. Føler deg når du synes livet ikke er så bra. Føler det ofte slik selv også. Men du får meg bedre humør. Du er et sykt bra forbilde for barn og unge. Du sprer gode budskap i videoene dine, og lyser opp når jeg ser du har lagt ut en ny video. Jeg stemte på deg, gullsnitt i kategorien i årets meningsbærer, for du var den eneste jeg kunne tenke meg hadde passet til den prisen. Tusen takk! Tror du kanskje at du kunne ha meet up i Haugesund? Det hadde vært så gøy ettersom ingen YouTuber... Ettersom ingen YouTuber kommer hit. Det er en ganske liten by, men hadde vært gøy. Sendte med noen ting. Vet ikke om du faller i smak, men ville sende med noe. Stor klem fra Vilde. Tusen hjertelig takk, Vilde, for at du setter så fine ord i min brain, som jeg kommer til å huske for alltid. Ok, så fikk jeg med en boks her med masse godsaker. En glitterneglelakk. Det er ikke typisk meg, men jeg vil gjerne prøve den for å se. Og jeg setter veldig stor pris på at du velger å sende den. En svartebrun neglelakk, det er meg. Det er jeg veldig glad i. Det kan jeg fint gå med. Tusen takk! Og en rød. Den tørker også på 60 sekunder, så det er noe veldig bra. Jeg som er så urolig. Og så fikk jeg med en krem her. Og en bokstav. En klistrebokstav. En hand lotion. Tusen takk! Jeg må lukte på den. Oh my god. Neste pakke her, så jeg har fått en neglelakk. Og jeg har fått et viskelær, panda-viskelær. Kjempesøt. Meg med oppsatt hår. Og så en bunke med... Åja, dere er veldig glad i å skrive betydning for hver bokstav i navnet mitt. Så her er liksom nydelig, elsker å banne, love you, ler mye, ikke kjedelige videoer, og elsker dine videoer. Tusen takk! Hun skriver også: kjære Nelly, jeg er din største fan. Jeg kan ikke beskrive med ord hvor mye jeg elsker deg og kanalen din. Etter en dårlig dag på skolen får videoene dine meg i godt humør. Og du satte virkelig prikken over i-en da rosen din kom. I brevet lå det en konflutt, i den vil jeg gjerne ha autografen din. Please, hilsen Thea. Nå er det sånn at hvis jeg hadde gjort det til deg, så er jeg redd for at det er veldig mange andre som kommer til å spørre om det også. Det kan bli veldig dyrt for meg i lengden, så jeg gjør ikke det, har jeg bestemt meg for. Men jeg håper at vi møtes en gang, og at vi kan ta et bilde og klemme, og det hadde vært veldig koselig. Tusen takk! Oppi her var det sikk mye greier. Gullsnutten look. Du har tegnet meg fra gullsnutten, så gøy. Dere bruker så lang tid på de brevene her. Jeg er en jente på 11 år fra Inderøy i Nord-Trøndelag. Jeg er en kjempestor fan av deg. Jeg er pittelitt rar. Og så er det en stryket over deg, så har hun skrevet bak: hva er det jeg skriver? Jeg er veldig rar, men det jeg skulle si var at jeg drikker ikke noe av brus, og nei, jeg er ikke allergisk, bare mot gress. Min livsmat er fisk. Jeg har ikke kjæledyr. Alt er 100% sant. Du er et super duper kult, snilt, modig, crazieste forbilde jeg kan få. Håper du fortsetter med det du gjør, fordi du er flink, og husk, gjør mål for livet, og at jeg er stolt av deg. Noen bra sanger: Turn Down For What og Boys Be Boys. Tina! Så hun tegnet cola-flaske her. Og så fikk jeg med den her av henne. Hvilken modell synes du er finest? Jeg setter jo veldig stor pris på dette, men jeg tenker at dette her er jo ikke helt min målgruppe, da. Men det er veldig hyggelig at du bruker tid og tenkte at jeg hadde hatt nøye av denne her. Den var veldig søt. Tusen takk. Det er mer oppi her, skjønner dere. Jeg ser noen godterier. En sånn spågreie. Står ikke noe... Jo, det står noe inni de. Ok, Ole, da skal jeg spå deg. Hei! Halla, her er jeg. Hvilken farge? Rødningsfargen, så den velger jeg da. Rød. Ok, og så da? 7. 4, 5, 6, 7. 8. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Skal man gjøre det 3 ganger? Skriv noe fint til noen. Det må vi gjøre. Jeg kan ikke skrive fint da. Lilla. L-I-L-L-A. 3. 1, 2, 3. 6.
6, ok. Du har fint hår. Tusen takk for assistansen, Ole. Ja, så god. Love you so much. Det finnes mer greier oppi her. Surprise, står det på dansk. Jeg venter med den på slutten da, kanskje. Nei, den var fancy. Hun har tegnet kjoler. Wow. Se, hun har liksom tegnet liksom kjoler der. Og så... Så jævlig fancy! Så har jeg fått en surprise-gave her. Det står surprise her. Oppi her så er det masse godteri! Og det er sånne spenner. Vet du hva? Jeg mister disse spennene her hele tiden, så det kommer jævlig godt med. Den kan ligge oppå der. Åh! Sånn candy... Åh, hva det heter? Sånne der love hearts, ser det ut som. Love hearts. Kjærligheter. Åh, den er masse oppi her. Åh, deilig sjokolade. Og et armbånd det står. Nelly er... Oi. Nelly ruler. Takk! Og en sløyfe. Åh, så søt! Tusen hjertelig takk! Så tenkte jeg at vi skulle åpne siste pakken for denne videoen her, og den er stor! Jeg reiv i pakka. Hva? Jeg reiv der oppe, faen. Kjære Nelly, du er den beste YouTuberen i verden. Selv om du har gått gjennom mye, så er du en sorgsfull, omsorgsfull og en god pakkon menneske. Person? Menneske? Så bo da, deg har sikkert de ikke det godt med seg selv. Og du er en morsom, og jeg ville bare si at jeg er en veldig stolt cola-kork. Hilsen Marianne på 11 år. Åh, tusen takk. Beklager at jeg leste så, men det er sånn. Veldig mange av dere skriver på sånn språk som jeg synes kan være litt vanskelig. Det er ikke for å gjøre narr, det er bare sånn liksom realiteten er. At noen har bedre uttalelse enn andre, og jeg sleit litt med å forstå. Du er en omsorgsfull og en god pakkom menneske som bor da deg har sikt. Ja, jeg skal prøve å lese og forstå. Men se oppi her, det er masse sånne småpakker. What? Godteri! Det passer så bra, for jeg er fattig som faen akkurat nå. Oi, godteri med. Åh, jeg skal gi en sånn her til Kim. Det er et drops med bart på. Skumgummi. Og sånne mamba. Neste pakke her. En lue, what the fuck? Vet du hva, det her er en sånn lue jeg kunne digge av godt med. Den var fin da. Den var faktisk dritkul. Wow! Tre mini-fyrstykker. What? Så kul! Den skal ha sånn pynt. Og en... Åh, en katt! Den var så søt! Siste pakken her fra denne jenta her. Herregud, så graciøs. Og en sminkepung! Nei, guriland, den var søt. Tusen hjertelig takk, herregud. Dere hadde ikke trengt til å gjøre alt det her. Tusen hjertelig takk for alle brevene deres, alle gavene deres, alle godteri. Og herregud, det her er helt sykt. Jeg føler meg som verdens heldigste menneske som har det hele livet mitt. Dere betyr så mye for meg, og jeg setter virkelig stor pris på når jeg leser brevene deres. Så jeg vet at det kan virke som at jeg bare kaster det brevet og får inn igjen med nyttighet. Men det er for at jeg vil ha så mange brev som mulig og få de ut i videoen. Men jeg har verdens søteste eske. Jeg har denne esken her hvor jeg samler opp. Her ligger alle brevene deres. Det er ganske mange brev, sånn at dere ikke tror at jeg kaster brevene deres. For det gjør jeg ikke. Så jeg tar veldig godt vare på det. Jeg vil bare si tusen takk for at du gjør det. Jeg blir veldig, veldig glad. Og jeg ser gjennom denne boksen her av og til og tenker at jeg er veldig heldig. Og ja, hvordan dere tror at jeg ikke... Bare sånn at dere ikke tror at jeg ikke setter pris på det dere gjør, for det gjør jeg virkelig. Tusen hjertelig takk for alle sammen. Jeg håper du likte videoen, hvis du gjorde det, husk en tommel opp, og snakkes vi i neste video. Hei da!